Velkommen. Vi skal i denne filmen vise hvordan vi kan omforme uttrykk som er på formen A sinus kx pluss B sinus kx. Det kan være nyttig i mange sammenhenger, det å kunne bevege seg fra uttrykk på en form til en annen form. Vi skal ta utgangspunkt i et eksempel, så skal vi komme fram til det generelle uttrykket etter hvert. Vi tenker oss at vi har to funksjoner. Vi har f av x, som er sinus x pluss cosinus x. Så har vi en funksjon til, som ser ut som følger: rot av 2 ganget med sinus til x pluss pi fjerdedeler. Og mange ganger så kan det være nyttig å plotte disse her, for det vi skal prøve oss å finne ut, det er også vis at disse er like. Så vi skal på en eller annen måte vise nå at altså disse to funksjonsuttrykkene er like. Og det første som kan være greit å gjøre, er da å plotte de i for eksempel GeoGebra. Og det første kan plotte er jo f av x. Da gjør jeg den synlig her sånn, den røde funksjonen her. Det er f av x skrevet ut. Og hvis vi gjør det samme med g av x, så får vi denne funksjonen her. Hvis jeg gjør begge synlige, så ser vi at disse ligger oppå hverandre. Og da ser vi i hvert fall grafisk at dette ser jo veldig likt ut. Men vi skal nå prøve å vise det matematisk, da, at disse to er like. Og måten vi gjør det på, det er vi har brukt noen relasjoner vi kjenner fra før. Vi vet fra tidligere at sinus til u pluss v, det kunne vi da skrive som sinus til u ganget cosinus til v pluss cosinus til u ganget med sinus til v. Det er en relasjon som vi kjenner fra før. Og det vi gjør da, det er også å identifisere g av x her, og så sier vi at ok, her har vi u pluss v. X-en her tilsvarer u, og pi fjerdedeler, det sier vi da er v. Og så bruker vi da denne relasjonen her til å skrive om g av x. Hvis vi gjør det, så får vi at g av x, som da er rota av 2 sinus til x pluss pi fjerdedeler, det kan vi nå skrive som, hvis vi bruker denne sammenhengen her, det kan vi da skrive som rota av 2, setter vi da på utsiden. Og da blir det sinus til x ganget med cosinus til pi fjerdedeler pluss cosinus til x ganget med sinus til pi fjerdedeler. Så har vi brukt denne relasjonen her sånn. Og så skal vi se litt grann nærmere på uttrykket, fordi at cosinus til pi fjerdedeler, det kjenner vi igjen som den eksakte verdien 1 over rota av 2. Og sinus til pi fjerdedeler, den blir også 1 delt på rota av 2. Det er litt hyggelig når vi ser at vi har rota 2
som felles faktor på utsida av parentesen her. For det vi faktisk kan forenkle dette uttrykket her til nå, det er at vi sitter igjen med sinus x pluss cosinus x. Så alt dette her, det kan skrives som sinus x pluss cosinus x. Og da har vi jo på en måte vist da at f av x og g av x er like. Dette her kan også vises generelt, og jeg skal flytte litt ned her. Og det generelle uttrykket da, den generelle sammenhengen, den skriver vi ofte på den måten her, at hvis vi har et uttrykk som er på formen a sinus kx pluss fi, da kjenner vi kanskje igjen disse størrelsene fra det generelle uttrykket for en sinusfunksjon, hvor k bestemte frekvensen og fi var faseforskyvninga. Da kan jeg, i alle fall dette her skrives som a sinus kx kosinus fi. Gjør vi egentlig akkurat det samme som vi akkurat gjorde, bare at nå har vi generelle størrelser i stedet. Kosinus kx ganget med sinus fi på den måten her. Hvis vi da ganger inn a, så sitter vi igjen med, bytter vi litt grann på rekkefølga, da får vi da a kosinus pi ganget med sinus kx pluss a sinus pi ganget med kosinus kx. Og grunnen til at jeg stokka litt om på rekkefølga her nå, er fordi at vi døper om a kosinus fi, den kaller vi nå bare for lille a, og a sinus fi kaller vi da for lille b. Og det generelle uttrykket da, den generelle relasjonen, når vi har uttrykk på formen a ganget med sinus til kx pluss fi, da kan de skrives som a sinus kx pluss b kosinus kx, der a og b er da a kosinus fi og b er a sinus fi. Denne a-en, kan man bare nevne det kort, her kan vi ganske enkelt vise at denne a-en er rota av a-an pluss b-an. Det viser vi med enhetsformelen. Så det som man da må huske på og trene på å bruke, det er da den relasjonen der, og det kan ofte være en fin måte å vise at to ulike trigonometriske uttrykk er like hverandre.